for safari. Ja, men det, så kanskje du jo en av de få gjestene som har vært da, I nabolaget mitt og kikket litt før podcasten, vært litt som sightseeing I Bærum. Det koselig. Jeg blir jo litt homesick, vet du, for jeg tenker, faen, hva digg å bodde I Oslo. Du, apropos. Ja. Den der, han der rare dokumentaren og krimsaken, han som ble knivstukket av en amerikansk backpacker hjemme hos seg selv. Jeg direktør på Telenor Arena. Har du ikke fått med deg den? Nei. Fyr som var direktør på Telenor Arena, vin- og matinteressert fyr I 40-årene, møter noen veldig hyggelig amerikansk backpacker-par. Ja. På I Bologna og sånt, og så sier de, hvis du kommer til Oslo, så kom til meg, og så lager vi mat og sånt, så kommer de. Og så har I løpet av kvelden så utarter det seg til vold, så ender med knivstikking. Jo, og de sier bare, altså han var gæren, han angrep oss, og så har naboene har jo sett jævla rar sak, masse forskjellige avhørskrøll, ja. Men han, det en telefonsamtale hvor han ringer politiet, og rett og slett jævlig døv. Jeg sitter her og blir truet på livet av noen folk som sitter her, noen amerikanere som sitter her. Så ja, kan du beskrive hvem... Du, jeg Telenor, jeg direktør på Telenor Arena, din dritt, sier han til politimannen. Ja, det den sykeste, bare den samtalen I seg selv, ja. Veldig, veldig rar. Ja, men det har ikke, jeg har lest meg, jeg erindrer når du sier det nå, men jeg kan ikke huske helt hva det var før du fortalte det nå. Det brant seg fast hos deg, da. Nei, kona mi veldig, veldig opptatt av den, så det blir sånn, sånn kultstatus hjemme. Den nettopp, jeg tror den har kommet, jeg skal finne linken til deg. Ja, det må jeg gjøre. Velkommen til Telenor Arena, da. Telenor Arena. Det var på åpningen, det var AC/DC. Det var det, sist. Mm. Det var det første konsert som var her. Det ikke så mange gode grunner å dra til Telenor Arena, egentlig. Annet enn å komme hit, da, selvfølgelig. Jeg direktør på Telenor Arena, din dritt. Det kult å si til politimannen bare, han politimannen tok det veldig, han var veldig proff. Det var en jævla rar samtale. Jeg burde jo hatt det som en jingle til showet her, da. Du, det jævlig bra gøy. Det ringetone, Wolfgang V. Telenor, direktør på Telenor Arena. Ja, men gjør det, gjør det. Ja, travel-dag, hvordan går det med da? Det går veldig bra. Ja, rest for innspilling. Mm, hva dette for noen sånne akustiske greier? Ja, det skal drive og absorbere litt lyd, da. Jeg tror det hjelper litt. Jeg ikke så, se det for høyt under taket her, vet du. Det ikke NRK-kvalitet. Jeg bare satt på rekke, sånn at vi bare kjører inn I der. Daft Punk, han Sean Spicer, han var kul, han den første prestasmannen til Trump. Ja. Som hadde sett den på, sorry. Til dere som hører på nå da, så kan vi jo se at det her blir jo en rekordkort episode, I og med at da Selseren tok taxi ut til der jeg bor. For jeg sendte jo da postadressen min for at han skulle sende meg boka si, og så glemte jeg å sende han til Nord Arena-adressen. Nei, du sendte faktisk her. Nå er vi her. Nei, men I alle dager, ja. Drit I det. Sean Spicer, han sa han hadde sett Daft Punk på Grammys, tror jeg, så sa han, Daft Punk, old fan, but what's with the helmets? Altså, det veldig sånn, eller lose the helmets. Alt I en setning. Ja, men et eller annet med at det var helt åpenbart, han visste ikke noe om Daft Punk, ja. Men han likte, han mente han var gammel fan, men likte ikke de nye hjelmene deres. Men hvis vi kjenner amerikanere til Daft Punk? Pff, det I hvert fall ikke han, vet du, fader, ja. Ja. Daft Punk. Du har sånn greie for fransk musikk. Hva det for noe? Jeg vet ikke. Det, han kom til organisk, om du kan si det på den måten. Det bare, det veldig... jeg tror det soul, funk, disco-interessen til min far. Bluesgra har jeg ikke fått helt, men, og jassen sånn delvis. Din far Gulleiv V, som spilte bass I September, The September Wind? Nei, dessverre. Du slekt med han? Jeg litt usikker. Jeg har han på Facebook. Vi kanskje sannsynligvis et eller annet sted ute der må vi være slekt. Dere rogalendinger? Han Haugesund, fra Haugesund, faren min. Mm. Så det må jo være noe der. Ikke sant? Ja. Nei, men du, så hyggelig å være her. Her ja, var jeg på AC/DC på åpningskonsertet til Telenor Arena. Og, hvordan var det? Ja? Det var faktisk veldig bra. Rock'n'Roll Train-turnéen. Ja. Det var veldig koselig. Men det ikke derfor vi her for å snakke om australsk rock. Vi her for å snakke om amerikansk rock I litteraturform. Ja. Men hvordan går det musikken din da? Nei, Turbo, vi jo festivalband, vi. Ja. Det nytter ikke å turnere, for at vi har koner som jobber I offentlig sektor og sånt, så altså, vi festivalband. Vi var 10 dager I Sør-Amerika, like før korona, da det tok halvannet år, og så liksom blokket av kalenderen. Mm. Altså, vi måtte si et halvannet år I forveien, 18 ja. Måneder I forveien, da de 10 dagene her skal vi til Sør-Amerika, ikke noe dritt inn på de 10 dagene. Altså, det var sånn, det gikk på et hengende hår. Ja, så på at nå det... høyprofesjonalisert, at det føles det mer profesjonelt også?
Ja, for å si det sånn, vi spiller festivalsesongen, som jo I gamle dager varte fra midten av juni til midten av august. Nå varer den jo altså, hver eneste dorf og heim, og skal jo ha en festival. Sånn at, men vi er eneste bandet som også har fellesferie. Ja. Eller vet du hva fellesferien heter I Sverige, for øvrig? Nei. Industrisemesteren. Oh, ja. Det så sexy. Så vi har industrisemester. Nei, men I alle fall, ok. Men samme gleden med musikken som følger. Det alltid digg å spille. Ja. Det jo et jævlig privilegium, og det jo, ikke sant, andre folk på min alder sånn, nei, vi gutta dro til Manchester for å dra på Anfield Road, og så vi tok en lang, og så sånn, ok, ja. Vi tok privatfly til Helsinki, vi gutta, så finnes, det hadde vært et par sånne privatfly, hvor vi måtte leide på grunn av tidspress, men det sånn, jeg føler det jævlig arrogant. Men det jo privilegiert, det jo på en måte at vi drar, på langvikender med ja. Gutta boys. Så det går I pluss altså med privatfly også? Ja, det de gangene de har gjort det, men det bare for at det har vært veldig... Faktisk det ikke så dyrt å leie fly, altså. Du kan låne privatheten til Alan Walker og Kygo, vet du, hvis jeg på Flestland. Mm. Tenkte jeg da. Det tror jeg de står for noe av den mest sånn private flytrafikken på hele Flestland, jo de to. Mm. Tenkte jeg. Ja, det vilt. Det det man skulle lært seg sånn tekno. Ja, som jeg lærte meg, men ikke mestre, mener du? Ja, du var jo... Stemmer det, du var jo på Bylarm, var ikke det? Jeg var på Bylarm med mitt elektronikaprosjekt Hangover. Åja? Ja. Det gikk til helvete, for å si det sånn. Du ble ikke signet? Ble hverken signet eller publikum, og kunne ikke spille noen instrumenter. Usign. Som min gode venn og kloke kollega, gitartalentet Knut Skreiner, sier verste setningen han vet. Mm. Usignet artist. Ja, liker han ikke det. Da får han cringe, da tenker på at det bare dritt. Det fra en annen tid, vet du. Nå jo alle usignet. Nå ja, det er nå bare tullingen som signet nå, nesten. Ja, nesten omvendt. Da faen. Ja. Men du har signet med boka di da. Mm. Det var jo sånn tøye, drev og gjorde stort poeng ut av det at det var så jævlig krangel mellom forlagene å få tak I denne her, den manuskriptet ditt. Ja, det lang historie, men jeg fikk en forlagsagent I Sverige, ja. Og det skjønte jeg, det var noen I norske forlagsmaks, synes jeg det var litt I overkant. Men, Hvorfor det? Nei, altså, min gode venn Mathias Fallbakken har en agent der. Han blir utgitt på masse språk, og så var vi I bryllup til bryllupet hans, så da var det en sånn jævla kul rød svensk rock-dude, rock-snubbe. Som jeg egentlig ble hengnes ut og drikke litt noe sånt på bryllup, og han agenten. Mm. Og så sa han, faen, skal ikke du skrive en bok? Så jeg bare, ja, det kan jeg gjøre. Så sa han, ok, da gjør jeg det. Det kult, det. Og så det var inngangen? Ja, egentlig, men det lå jo kort at jeg, ikke sant, når vi lager UXA-seriene, og den første, før UXA, så kom det jo en TV-dokumentar som heter Hillary og Donalds bakgård, som vi lagde I 2016. Mm. Det som med TV, det veldig mye du ikke kan forklare, Ja. Du må bare vise på en måte en situasjon, prøve å forklare kjapt hvordan det har blitt sånn, og så må du move on. Mm. Men med den boka så det mer en forklaring av det som jo alle tre, både den første og disse to UXA-sesongene egentlig handler om, som jo middelklassens forsvinningsnummer de siste 40-50 årene. Og da du bruker deg selv her også, altså både din egen fortid, nåtid, USAs fortid og nåtid, og så vever du litt inn sånn, Du kan jo kanskje, titteren sier jo også mye om innholdet her. Amerikansk Carmageddon. Mm-hmm. Kan du forklare det? Nei, det utgangspunktet I en kaosteori-metaforen om at en sommerfugl som blaffer med vingene et sted, en uke senere så kan det bli en tornado et annet sted. Mm. Altså hvordan noen ting dytter på andre ting, det jo liksom fysikk, men... Så det liksom ikke karma I at noen amerikanere har gjort så mye kjipt, og så nå får de betale prisen, men at noen amerikanere har gjort veldig mye dritt, og så må resten av landet betale prisen. Så det jo noe som, Gro Harlem Brundtlands bevingede ord, alt henger sammen med alt. Men det minner jo også på at mye, jeg har tøyet mye til å snakke om jernbur og de bøkene hans her. Så vi har gått veldig, veldig glad I den trilogien også. Ja, det bøkene, ja. Det driper av. Så når vi gjorde ferdig den siste, vi har gått I omme trekkfølge, vi kjørte Gullbrikkespillet, Jernbur, også den siste boka nå. Mm. Og I alle bøkene, sånn alle kapitlene, så vi innom dette her med middelklassens fall rundt omkring I Europa, altså både og arbeiderne selvfølgelig, på at det som blir behandlet som helt jævlig, alt fra England, Østeuropa, arbeidsledighet, unge arbeidsledighet nede I Sør-Europa. Altså dette jo ikke bare noe som foregår I USA, men det jo det mye som fellestrekk til Europa også, det ikke? Jo, men ja, Europa så har man enn så lenge den paddingen som man da kaller velferdsstat, som greier. Mens I USA så går det virkelig på helsa løs. Da. Jeg viser til et stort forskningsprosjekt som blir måler. For I USA så har du jo ingen minste medisinsk behandling, de tingene der. De kicker inn når du fyller 65.
For da får du som minstepensjonist så får du social security som du har betalt din selv og så får du også Medicaid. Du får pensjonister får da en, et grundlæggende helsetilbud. Mm. Og den målingen viser hvor mange som dør av helsemessige årsager, altså som dør for tidlig I USA. Og det du ser at folk greier å bli sånn 62 og så dør de. Ikke sant? Altså det sånn de, det ak, du greier akkurat ikke å bli gammel nok til å få gratis helsevesen og dette spesielt menn. Sånn at der ser du fraværet av, men de sier også vi ser de samme tendensene, og så det noe som heter Anne Rice og Deaton, som veldig kjent, de fikk Nobel, han mann fikk Nobelpris, og den, de har skrevet en bok som heter Death of Despair, som handler om at dødeligheten, livslengde forventet har gått ned blant amerikanske menn, spesielt amerikanske hvite menn med lav utdanning, og det første gang I landets historie, eller det første gang så vidt jeg skjønt I egentlig et industrialisert land noensinne, men det har vært noen dipper I de store verdenskrigene, ikke sant? Men så det det vi ser, altså fraværet av velferdsstat, hvordan det dreper, og det blir, de regner at det liksom en million folk I året da. Det en enkel forklaring da, sånn type... at ikke har arbeid, dårlig kosthold, narkotika, elendighet, og så det, så graver du enda dypere enn det, altså hvor, hvordan kom vi dit? Ja, det jo det, det fraværet av, altså det avindustrialiseringen, ikke sant, jeg peker på 7 sommerfugler, som jeg kaller det, prøver å være litt fancy, men det disse 7 sommer, disse 7 store, på en måte, store fenomenene som har ødelagt livet til så veldig mange amerikanere. Ja. Og et av dem da, den, faktisk det lengste kapitlet kanskje, vel automasjon. Mm. Altså hvordan de folk blir ubrukelige da. Altså de fra rust, det som het stålbeltet før, som heter rustbeltet nå. Så, og hvordan, altså det å være menneskelig søppel, altså avfall. Du bare, du, det ikke bruk for deg lenger. Mm. Dette Chris Hedges, som en New York Times Pulitzer-vinnende, og prest for øvrig, som veldig... jävla fet type vänstersida type han kallar det sacrificial zones alltså snackar om de zoner I Amerika som är obrukliga hvor det bor obrukliga folk alltså avindustrialisering som för övrigt Trump var inne på I sin insättelsetale hvor det var mycket vrøvel och tullball som vanligt selvsagt men det var en del som var väldigt bra en del av den talen som American Carnage snakket om att blodbad och det han säger att nu är det slut på att det ska bli översett av disse som flyr över från Boston och New York till San Francisco exakt från kustene flyover country det som lever I ett Amerika hvor landskapet är präglat av skeletter av fabriker och borrtorn gruvetorn alltså och den förövar väldigt bra del av talen och den självsagt skrivet av Steve Bannon antar jag Så tar jeg Thomas Frank, en veldig kjent historiker, som har skrevet om amerikansk populisme, altså den opprinnelige populistiske bevegelsen I USA. Og så bondet vi seg, ja, American Carnage, det faen bra! Ja. Så får vi sånn kultstatus, der, flinke, farlige Steve Bannon, altså. Trumps ideologiske vernepleier. Ja, til et visst punkt. Så skal det ja, det han ville jo ha høyere skatter, han, og det går jo ikke, for da jo selv Trump, altså, da jo ikke republikaner lenger, for det handler om å holde skattenivå, spesielt for de rikeste, nede. Ja, altså, så det var jo ganske fascinerende å høre den, jeg vil også anbefale, I og med at denne blir veldig kort, altså, du var jo hos Tøye I en time og litt til, og der går det jo veldig mye inn på mye av de tingene her, altså, sånt også. For de som på en måte vil podde seg litt opp før, De köper boka. Mm-hmm. Det går ju så hacka mökt där och det är goda människor och det är ju Jag har varit väldigt succé där alltså. Ja. Var en I släkta mig I Trondheim, eller släkta till kona som hade på söndag så vi hade barndop och då man har varit I bokhandeln på Orkanger dagen før, ja. Og så stått I køen, og så har du mer av den selsboka. Nei, det var de siste 7 eksemplarene ble kjøpt av en fyr I sted. Men det så, det så jeg først tenkte jeg bare, han kjempefan. Ja. Men så skjønner jeg, åja, det jo julegaver. Ja, ja, ja. Men det kult, liksom, når jeg slitt ut den ene, så skal jeg begynne å lese den andre eksemplaret. Ja. Men du sånn, men du spent på sånn type, du opptatt sånn helt oppriktig, ikke opptatt, men legger merke til både hva liksom, ska vi se si, både vänstersidan och högersidan av kommentatorer och anmälare med. Jag följer väldigt med för jag är ju socialt mediedyr så ja. Så jag Kjell Erik Eilertsen min frenemy han hade lagt en som jag alltid får ros fra på mail och sånt när vi lager ting då så man väljer de hade liksom hörs ut som folk kanske vill för att finna något att ta mig för det är liksom
Jeg vet da faen. Men I alle fall, det var gikk på at jeg sitter på Lindmo og pludra om at jeg husket ting fra 1973 til 72, altså fra jeg var 3 til jeg var 6 I USA. Mm. Det liksom veldig fokus på det. Han bløffer, løgner, og da den tråden hans, det tok seg av at han bare fjernet ut, men det var, der var det, han gjør narr av fattige folk I USA, og det sånn, ok, vis meg hvor jeg gjort det. Mm. Han kan ikke, vet ikke hva han snakker om. Ok, vet du det? Altså... Så akkurat det, jeg tenker, det har nok spredt seg litt rykte om at jeg omtaler jo norske republikanske fanklubben da. Mm. Litt ikke spesielt flatterende I den her, for jeg omtaler dem som anti-amerikanister. Mm. Hvilket de mener jeg. Så hvis skal vi si, de konservative på høyresiden liker det du gjør, så tenker du at da det oppriktig, men tenker du det samme om venstresiden også på om de... Jeg har fått applaus fra begge sider da. Ja. Så både, og Kjell Erik var jo på bokslipp I går og koste seg. Mm. Så at det jo sånn at nei, vet du, fader, altså, dette her jo en bok det var en anmelder som sa at jeg ikke skiller seg altså, fattige, ja, altså når det gjelder liksom lavklassen I USA, så jeg veldig solidarisk mm. både også med de på høyre siden. Og jeg tar jo, og så fikk jeg kritikk I klassekampen, for jeg tar jo, det jo et lengre strekk inn her om min gamle venn Jim Gold, som mm. jo ansett for å være grunnleggeren av, på mange måter, ideologiske guruen til alt-right-bevegelsen. Men da, I en bok han ga ut I 1997, som heter Redneck Manifesto, som jeg leste da, for jeg kjente Jim, og da faktisk, der ser man omrisse av det som ble Trump, altså 25 år, hva faen det blir, før. Så derfor må jeg skrive om han, og jeg møtte jo han igjen I USA, episoden nå. På hvilken måte så man omvisset det så tidlig? Ja? Han beskriver hvordan, det to ting han beskriver. Han beskriver hvordan USAs store, mørke hemmelighet ikke rase, men klasse. Mm. Og han skriver også at det kommer til å komme politiske bevegelser, og den kommer ikke nødvendigvis folk til å like. Og han har veldig agg mot liberals, da. Og spesielt av den... den teknokrateliten som jo driver det demokratiske partiet, altså disse som Ehrenreich, veldig kjente sosiologer, de, som de kalte the professional managerial class, altså de veldig mange som tok klassereisen som baby boomers, også mm. fra fabrikkbyer, og så blir de akademikere og ingeniører og sånn, og så står de ender opp med å stå med stoppeklokke og ta tida på faren sin som står og jobber ved samlebåndet. Mhm. Som da effektivitetskonsulenter, ikke sant? Det tragedien I det, da. Mm. Nesten litt sånn, nå tenkte jeg litt tilbake på Wall Street, altså far og sønn Charlie og Martin Sheen, altså opprinnelige. Mm. Sånn at han veldig, Jim Gold veldig agg I siden til dem, og så har jo han beveget seg langt ut på høyre siden nå, da. Og det sier jeg til det, jeg ikke så fan av, men den boka hans en veldig viktig bok, da. Mm. Og den omtaler da, ja, avindustrialiseringen og frihandelen. Altså disse tingene som har ødelagt livsgrunnlaget for veldig mange. Knekkingen av fagbevegelsen, Citizens United jo et eget kapittel, altså hvordan disse såkalte konservative dommerne I høyesterett legaliserte politisk korrupsjon mm. med denne Citizens United-kjennelsen I 2010, og dermed åpnet opp for det jeg kaller oligarkiets rett og slett avvikling av demokrati. Men kan du, for det var du også inne på I mye av tidligere prater jeg har hørt, at det Citizen Uniting-kjennelsen fra 2010, altså hva innebærer den? For du har vært inne på en sånn type av sånn politisk korrupsjon, nå det liksom, nå kaller vi det bare politikk. Det ja, ikke sant? Nei, det altså at det har jo vært selvsagt alltid veldig sterke bånd mellom penger og politikk I USA. Men det har også vært noen ganske strenge regler på dette med campaign finance, som man kaller det. Altså, det. Altså man må jo ha mye penger for å vinne valget I USA. Mm. Gjelder det bare presidenter? Eller? Nei, Citizens United-saken oppså egentlig nominasjonskampen I 2008. Mm. Det var da Koch-brødrene. De lager, altså, det veldig mye sånn right to work. Altså oligarki I USA og deres PR-byråer veldig flinke til å finne på sånne navn som høres ut som blanding av 1. mai-paroler og noe som Bono ville hatt på en t-skjorte. Mm-hmm. Så det right to work, som de lovene som knuste fagbevegelsen. Du har freedom to farm, som var doktrinen som monopoliserte, altså som tok over alle familiegårdene I Midtvesten, som ble overtatt av store... agrikulturelle konsern, du har Citizens United,
Nej, det var altså, det var regler på hvor lenge, det var sånn at 90 dager før et valg, så det ikke lov å gi penger, bla bla bla, og så 30 dager før valg, så det helt slutt. Altså det sånn, for å fade ut pengenes innflytelse framover mot, i oppspurten, i innspurten inn mot et valg. For å dempe, liksom, for det vet man jo at hvis du bare gaser på med masse reklame, for eksempel siste uka, sånn som de gjorde i en folkeavstemning i Kalifornien nå i 2020, så kan det virkelig endre alt. Men så sa, så gikk det inn, og da var det jo sånn konsern, veldig mye konsern ga penger, og så fagbevegelsen ga litt penger. Det store snakket som på høyre, at ja, fagbevegelsen ga også masse penger, men nei, det ikke så mye. Men det var i hvert fall de... de fikk fjernet i reglene og begrunnelsen den synes jeg sånn veldig sånn newspeak og George Orwell opp i annen potens det det å donere penger beskyttet av grunnlovens første tillegg altså freedom of expression altså ytringsfrihet fordi penger også en form for ytring. Men det kan man gå i søvn på alle typer donasjoner og sånn til kandidater? Nei, og det de da gjorde var at de fjernet det, og så har de også gjort sånn at du, må ha, du kan sette opp et superpack, da, sånn political action committee. Altså du, at noen andre, en som fan av deg, kan sette opp et fond for deg. Wolfgang, han kjempekul. Kjenner han ikke så godt, men han vil jeg skal bli president. Så vi setter opp et fond som pøser ut med reklame. Ja. Og det, da kommer dark money inn. Ja. Da trenger du ikke å vite hvor de pengene kommer fra. Og da tenker jeg rent sånn sikkerhetspolitisk, så jo det pikant, for altså, hvem vet hvem, hvor disse kan du... Da vi på litt sånn Manchurian Candidate-nivå, altså Nordkorea, Kina, hvem det som... Altså, Men underlig ting å åpne for, hvis det såpass sårbart man ikke vet hvor pengene kommer fra, og da dukker opp kandidater som plutselig sånn 20, 30, 40 årene som du aldri har hørt om, og så plutselig har et helvets mye ressurser da. Ja, altså du ser, det, altså, fra med 2010 til i dag, eller 2012 kanskje var det første valget etter Citizens United, så det er jo helt vanvittig økning i pengebruk da. Og det veldig synd. Og det jo da får du jo også da en nasjon hvor helsepolitikk blir styrt av forsikringsselskaper, farmasibedrifter, private sykehuskonsern, du får da kriminalpolitikk som styres av private fengselkonsern, du har for sikkerhets- og utenrikspolitikk som er styrt av våpenindustri og private oligarkenes uten interesser utenfor landet. Så dette det er jo en ren avvikling av politikk, av demokrati som et konsept om at folk sånn, i hvert fall i en viss grad får styre, bestemme hvem som skal styre livene deres. Men var det republikanere som innførte dette her? De innførte det, og forskningen viser også at det er desidert de som tjener mye på det. Men når det er sagt, for å sitere, broren min kjenner en veldig, veldig sånn rik Wall Street-type, som sa at jeg bare elsker metaforen, han sa «We don't care if Beavis or Butthead is in the White House». Vi, altså, og du ser ofte, de store konsernene gir penger også til begge kandidater samtidig. Ja, sånn. De legger jo egg i begge reira, da. Så for å kunne, liksom, kunne alliere seg med det? Ja. Det er jo helt sprøtt, da. For det sånn, du har også vært inne på, liksom, alle som følger på sosiale medier vet jo på en måte at der er det nok av postinger mot liksom, Trump og republikanere og sånt, da. Men det er jo, du er jo også god til å problematisere også den demokratiske siden, som jo også er litt sånn, kan nesten fikk sånn assosiasjon til Arbeiderpartiet nå, at det er liksom en høyrefløy og venstrefløy, men en høyrefløy blant demokraterne virker veldig stor da, og mektig. Ja, de er veldig mektige, og det er en grunn til at det for eksempel ikke blir, altså republikaneren Eisenhower hadde jo 90% toppskatt, ikke sant, på de rikeste, altså var... Det var faktisk derfor banden vel fikk sparken, for han sa, kan vi ikke innføre sånn, og da bare rett ut med deg. Oh, ja. Så, men jo, altså, det, du ser ikke, du kommer ikke til å se noe med mindre Bernie liksom, blir holdt i livet med bilbatterier og et eller annet, og han blir president i en alder av 100, liksom. Bortsett fra det, så kommer du aldri til å se noe sånn veldig, veldig økt beskatning av de rikeste i USA. Og det har med at det er PRID, hva heter det, PRO, QUID, PRO, altså, det er crony capitalism, og det er altså Biden har jo fått, han har fått betalt sin karriere av kreditkortselskapene som bruker Delaware, som er hans hjemstat, som det er et slags Liberia, da, hvis du skjønner. Altså der er det veldig mange konsern, spesielt kreditkortselskaper, har skatteadresse i Delaware. Fordi at det er noen sånne obskure lover som gir dem noen fordeler der. Og de, sånn at... Nej, men det är väldigt, det är ju det demokratiska partiet är ju långt på vägt högerparti, och det är liksom, det har ju
media I Norge har dette felles med høyre media I USA, det at man fremstiller folk som Biden, Obama, Clintons, som blanding av Che Guevara og Hanna Kvammo, eller om noen husker henne, altså sånn, som blanding av liksom Robin Hood og Mao Tse-tung, liksom, eller hva faen, men det altså, det jo, demokraterne, det mer sånn, det sånn Jan Petersen høyre. Akkurat. Og så med da, med pøs på med litt sånn identitetspolitisk feelgood snadder oppå. Men altså, det jo største partiet I USA, det det partiet som representerer folk flest I USA, altså tross alt, det det, senatet jo delt inn, ikke sant, to senatorer fra hver stat, 100 senatorer. De 50, hvor mange det blir nå, 50 demokratiske senatorene, de representerer 40 millioner flere folk. Så, og det ser på valgdeltagelsen sånn som nå med mellomvalget, hvor det liksom veldig mange flere republikanere som stemte nå, fordi at det var flere vippestater, mens hvis du bor I Kalifornien og demokrat, så gidder du ikke å gå og stemme engang. Altså, disse store folkerike statene jo veldig underrepresentert, men du trenger ikke å... Ja, men altså, dette nå høres ut som sånn ampol, sånn nerding, hvor du snakker om caucuses før valg. Men det boka mi handler om jo oligarkiets overtagning av USA og om amerikansk historie som en kamp mellom Jørgen Hattemakers drøm, altså om et likestilt samfunn. Altså det, når du snakker med høyre folk I Norge, så sånn, ja, de har ikke likhetsidealer, vet du, hver mann for seg og sånn. Nei, det kjenner ikke amerikansk politikk spesielt godt. Eller amerikanske folk, eller? Altså, det amerikanske folket veldig egalitært innstilt. Okay. Mye mer enn det man får inntrykk av. Mm. Men de har et annet form for eksempel den som har hørt mer enn 3 minutter på Rogan, vet jo at man snakker veldig mye om, der snakker de veldig mye om equality of outcome of possibility. Eller, opportunities. Opportunities, ja. Så og det forskjellen mellom, altså amerikanere flest sosialdemokrater, på light kan du si, men amerikanere flest, du ser de store verdimålingene, amerikanere flest vil ha et offentlig helsetilbud, finansiert av skattevesenet, altså for alle. Amerikanere flest vil ha høyere skatter for de rike. Det også blant, det tror jeg også et flertall blant republikanere også. Amerikanere, veldig, veldig, veldig flest, altså vi snakker om 93% av amerikanere vil ha penger ut av politikk. Og her ligger egentlig kjernen til veldig mye av tullballet og styre og skrikinga man ser I USA, med kulturkrig, identitetspolitikk, wokeness, alt dette her. Mm. Det handler om, og abort, våpen, alt dette her, det handler om å få folk til å konse på disse her enkeltsakene, og så gaser man på inni der. Ja. Mens folk flest egentlig enige om det meste, og en slags sosialdemokrat light. Men så har du opportunity of... Outcome. Og det skriver man I boka, det veldig sånn, for du har ikke den, der skilles liksom, skal vi si, den jevne amerikanske velger, som en slags sosialdemokrat, skiller seg fra sine europeiske brødre, det at det at folk skal tjene likt, det ikke en greie I USA, altså det at man ikke skal bli rik da, ikke sant, og det en fin greie, det har også med Jørgen Hattemakers Amerika å gjøre, ikke med det aristokratiske Amerika å gjøre, Og det handler om at du jobber hardt og har brains, så skal du kunne bli millionær, og du skal kunne bli mange millionær. At Jeff, som gikk I parallellklassen din, at han ble millionær, dritkult, fet type, alltid vært flink, jobbet hardt. Mm. Men, og her ligger jo republikanernes problem egentlig, og høyresiden på demokratisk problem, at sønnen til Jeff, nei, men at Jeff skal styre over meg, det ikke aktuelt. Og det at sønnen til Jeff, han skal faen, I hvert fall ikke styre over meg. Mm. Ikke sant? Så hvordan kan du få dette aristokratiet inn da? Hvordan kan du få folk til å akseptere det, at penger styrer for eksempel, at sønnene og barnebarna til Jeff sitter og styrer politikerne? Jo, oi, abort, oi, våpen. Mm. Ja, for det virker som det at de toppsakene gjør da, at du, selv om du vil ha disse sånne tingene som amerikaner flest vil ha da, ifølge deg, altså sosialdemokratiske light-verdier, altså type offentlige tjenester, og at det en bred intro, det, så det såpass fokus og såpass mye energi og
følelser og det er så betente temaer at da går man heller for de toppsakene som gjør det. Men da stemmer jeg bare republikanerne, ja. Fordi da gitt jeg det offentlige helsevesenet, jeg må ha den, dette viktigere for meg. Ja, ikke sant? Det om å gjøre, velgerne om til single issue voters, for da kan du stille til valg på våpenrestriksjon, våpenlegalisering, abort. Da kan ja. Du stille til, som politiker kan du stille til valg, og du behøver ikke engang å love velgerne dine et bedre liv. Mm. Og der ligger veldig mye av nøkkelen for å forstå amerikansk politikk i dag. Det handler ikke lenger, folk har gitt opp. For Obama kom med det som Sarah Palin så morsomt sa, hope is changing stuff. Mm. Det ble ikke sånn veldig mye bedre, men han gjorde jo en ganske god jobb med å stabilisere ting etter finanskrisen og fikk opp produksjon. Og, altså, det var sammenhengende vekst da, ikke sant? Og så kom Trump inn, som jo var, som Dennis, en god venn av broren min, som sier at det som å kaste en håndgranat inn i Washington DC, selvsagt ser med på han. Mm. Men så ble det ikke, altså, det var ikke noe sump som ble drainet. Han fylte kabinettet sitt med noen av de mest notoriske lobbyistene, oljeselskapfolk. Det var de store, store pengene. Og det, sånn at det, resignasjonen, i det amerikanske folket gjør jo da at da blir det single issue ting, og da blir det, jeg orker ikke, men også til slutt så blir det en sånn, det jeg kaller for sadopopulisme, det ikke jeg som har funnet på det, men det sånn, altså jeg driter om, det visst nok et gammelt serbisk ordtak, hvor de sier at jeg driter om kua mi dør, så lenge også kua til naboen dør. Mm. Og dette her, hvor dette da agget og splittelsen kommer fra, er jo da, i det kapitlet om mediepolariseringen i USA. Veldig inspirert av Matt Taibbi, som du kanskje kjenner til, som har skrevet denne boka Hate Inc., som handler om hvordan nyhetsformidling og politikk i løpet av 45 år gikk fra å være nyheter og offentlig formidling av nyheter og samfunnsspørsmål til å bli underholdning med talk radio, med Rush Limbaugh og sånn, til å bli lagsport, med, altså når Fox News og CNN, altså de 24-timers nyhetskanalen kom, til å bli krig. Jeg tenker på litt sånn der, er ikke det sånn demokratisk, et sånn vanskelig ting det der med at toppsakene trumfer på en måte i det jevne, liksom, det vi burde diskutert blir sånn fokussak. Jeg tenker bare sånn, det jeg følger mest med på er type norsk politikk, så er på en måte å se hvor lite endringer er. Så jeg tenker at, er det som USA sånn overfor Europa, at man, der allerede har man begynt å gi opp demokrati litt, for man ser at uansett hva man gjør, så spiller ingen rolle, og det snakker vi litt om på norske ting, sånn, om Arbeiderpartiet eller Høyre er liksom styringsparti, har ikke så jævlig mye å si. Det noen som sa at statsbudsjettet, det en sånn variasjon på 6-7%, om det borgerlig eller AP-regjering i Norge. Mm. Nei, det jo det som altså kynismen i at oligarkiet får så mye makt, og bak denne tordene liksom populismen som jeg kaller det da. Nå bruker jeg ordet liksom jævlig mye for øvrig. Det går bra. Men det er at sånn som Rush Limbaugh, jeg leste en jævla interessant type om hvordan han gassa jo på med da, liksom, den lille mannens agg mot eliten, men så sier han jo også en bisetning, eller han sier det, han har talet seg at jeg er først og fremst en corporate Republican, altså jeg på storkonsernenes side, altså det var helt det sier han liksom kanskje i middagsselskapet, men snakket kanskje ikke så mye om det på radio, men det det som ligger bak her da, og dette det vi kaller for opp-ned, eller noen kaller opp-ned sosialismen, og det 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 man tror, altså man tror at USA er man tror at et republikansk styrt USA er et markeds, derfor markedsliberalistisk, altså med Reagan. Men det som kom med han var jo i høyeste grad at man fjernet restriksjonene på bank og finans, men man beholdt garantiordningene som ble innsatt etter depresjonen. Hvor bankene skal passe på sparepengene til folk, ikke drive på børs og sånn. Og så hvis disse småbankene dessverre går kunk, så kommer federale myndighetene inn og så kjøper de, altså så garantister for sparepengene til folk. Mm. Så det, genistreken til Reagan og etterhvert av Bush senior og etterhvert også Bill Clinton, som jo var veldig med på mye av dette her, bare fjerne de reglene, men man altså reguleringene på bankene, men man beholdt garantiordningene. Og det er, kjære Wolfgang V, det er da oppskrift på noe man kaller finanskrise. Ja, for det er sånn at på de her krisepakkene også blitt sånn, nesten blitt en sånn, er det blitt en sånn vanlig ting nå, at det er det vi kan forvente frem, at det kommer jevnlige kriser, og så krisepakkene skal være på en måte oppskriften på å bare rydde opp i det her veldig fort. Ja, altså det man kaller for moral hazard i finansbransjen, det vil si at man gambler, men man vet at dersom jeg vinner,
så det då har vi marknadsekonomi. Mm. Där som jag taper så har vi socialism. Det vill säga si att yes. profiten är privatiserad. Ja. Mina tap det är det fellesskapet som betalar. Ja, sån kollektivisera tap och risiko till ja. Till alla och så behålla. Och det är intressant för jag skriver ner om Ayn Rand och inte så positiva ordlag, alltså marknadsliberalismens på något sätt gudmor eller ska vi säga si, nästan sån kultsektledare. Mm. Men hun advarte i når Reagan prøvde å bli president i 76-valget mot, altså nominert da, mot Gerald Ford. Mm. Og da var en gamle skrukka sendt ut sånne mails, sånne blogger, og da advarte hun mot det sterkeste mot Ronald Reagan. Han later som han en av oss, men han skal bruke masse skattepenger. Og da brukte hun begrepene, marxistiske begrepene. Mm. Han skal bruke masse skattepenger on behalf of capital against labor. Detta är Ayn Rand mm. och så säger hon Ronald Reagan will run American capitalism into the ditch mm. och lo and behold då var medelklassen på väg där ser vi det alltså verkligen börja men det bytte för det men är du fan av Nassim Taleb? Nej alltså vem libanesiske han som är så jävla rasshöl. Nej han är sån forfatter sannsynligst han en gammal sån aksjemegler och jobba infofinans och så gick han ut mot och bara skrev böcker om sannsynlighet Black Swan har han skrivit det har du ja, sett ja Skin in the Game handlar ju väldigt om nettopp det vi snackar ja. Om nu då det här med att liksom flytta risikon över på någon andra och mm, du behåller alla fördelarna Det är ganska intressant. Men det är ju det alltså väldigt mycket av boken handlar om dessa stora tillitsbrudna för jag känner att jag har sett något ske med USA kanske sista 15 åren det är att altså selv i gamle romerriket så sa vel sikkert småfolket sa til hverandre at vi må jobbe hardere de rikere, storkaksene blir rikere og rikere, ikke sant? Det har vært sunn småfolkfornuft gjennom tusen av år, mm. og sånn har det vært i USA også, men så har det skjedd et eller annet spesielt med Irakkrigen, ljuginga rundt den media var med å juge med på juginga mm. media skal jo passe på at myndighetene ikke gjør det for det første skal jo heller ikke myndighetene drive å sende sønnene våre av gårde på grund av bullshit mm. eller på grund av privat profit och så ska medien ska passa på det. Bägge de två institutionerna svikta. Och så kommer finanskrisen med alltså hur då 10,5 miljoner hem blev övertagna av bankerna, 30 miljoner amerikaner tror jag missade jobben. En blev arresterad. Eller dumt, det är rent, inte sant? Och då det var han gamla kinesen, var sån kinesisk en bank i Chinatown i New York som var sån familjedrivet. Han måste gå the perp walk alltså med honjärn då. Mm. Men alltså då bankerna ska ju ta vare på sparepengar på folk för det är ju den ackumulerade amerikanska drömmen över tid, över generationer att jag jobbar hårt, köper ett hus, unga mina ärver det, de jobbar hårt, de köper, inte sant? Det där. Men så då när bankerna fick ble avregulert i 1999 med såkalt Glass-Steagall, reversering av Glass-Steagall som hadde vært der siden 30-tallet for å beskytte. Så gikk jo bankene bananas, begynte å låne ut penger over lav sko. For øvrig, det har også vært veldig vanlig på høyresiden, altså liksom, ja, derfor at de lånte bort penger alt for lett til liksom, svarte folk i ghettoen, så gikk det til helvete. Mm. Nei. Der viser det seg at der det faktisk litt mer nyanser enn det. Det viser faktisk at den fattigste femtedelen av befolkningen som hade lån, de var de som var flinkest att betjäna lånen sina. Intressant. Så detta är jag skriver om i boken, men i vart fall alltså när du belönar det som skedde, alltså folk mistade bankerna, när folk mistade husen sina, och så snur ju då de som har tagit husen, de snur sig till regeringen att det var övergången från Bush till Obama. Det är finanskris, vi må ha krisepakke. Mm. Och så fick du då den hur mycket pengar det jag snackar om är ju väldigt alltså en alltså oljefonden är blev passert vel en trillion dollar i 2017. Mm. Altså et sted mellom 7 ganger det. Altså det er som massive pengeoverføringer at altså økonomiske historikere og økonomer i dag, de har ikke greid å, men det er en sånn range mellom litt sånn som i Erik Jensen-saken, han har tjent et sted mellom 50 000 og 50 millioner på hasj. Var sånn, ok, men her er det virkelig seriøse folk som har gått, altså et sted mellom liksom 7 trillioner dollar till 20 över 20. Och det är sån Noam Chomsky då den vänsterlibertarianern han säger att detta är största överföringen av pengar nedifrån upp i mänsklighetens historia. Sant? Så då det var dubbelt dolkestöt, liksom att du missade huset ditt och så de som tog huset ditt, de fick
skattepengene dine. Ja. Så de to tingene der, Irak og finanskrisen, veldig sånn det som førte til da, til Trump og førte til resignasjon, skuffelse og så raseri da. Mm. Og så på økonomisiden så blir det vel også uten at jeg så godt inn på det, så må liksom, de fikk vel så penger mye gjennom på en måte, om ikke lån, så har fått pengetrykking og mye av sånn årsak til en inflasjonsbølge som bare vokser og vokser og vokser. Ja, så jeg kan ikke så mye om sånn der liksom gullstandarden og de tingene der, men, men også noe annet jeg tar opp jo dette med identitetspolitikk og kulturkrig og wokeness, og det jo veldig interessant å se og se liksom jeg citerer en det en svart marxist historiker som heter Adolf Reed men født i 1947 så jeg lurer på hva slags svart fyr det som døper sønnen sin Adolf i 1947 faren het Adolf han også men han veldig, veldig, veldig kul fyr altså, han veldig på anti-woken han sier at han kaller wokeness for høyresiden altså, eller liberal, altså markedskreftenes venstre side. Venstre. Altså, mm. Det vår måte å late som vi progressive på. Så jeg vet ikke om du så bildet av Jamie Dimon, han sjefen for JP Chase, altså USAs største bank, som kneler foran et tomt bankkveld. Vi viser det på USA i solidaritet med Black Lives Matter. Altså, men du, altså, du har jo ødelagt langt flere svart liv, med, altså, du og dine, med finanskrisen. Altså, gikk jo predatorisk til fattige, hvite fattige og hvite og svarte fattige områder, og bare pumpa inn med disse her bullshit-lånene. Da. Mm. Så Adolf Reed sier at wokeness og identitetspolitikk, det sånn, hvis du tar den ene prosenten som eier 80% av USA, hvis den ene prosenten, jeg vet ikke hvor mange, det noen millioner da, hvis den ene prosenten 13% svart, 17% latino, ikke sant? 14% LGBT. Hvis du bare får den helt representativ, da vi i mål, folkens. Ja. Så veldig, sånn, veldig kul analyse av wokeness fra han, som jeg stoler langt mer på enn de fleste som sitter og ser på den podcasten her, som jeg da omtaler som TNT, trygda norske trumpere. Folk som bor i Norge har trygg, som minner meg om venstresidefolk som, i Norge som fikk tårer i øya og ble klamme i hakka av å se sovjetiske flagg. Mm. Så spørte de, hvorfor bor ikke Sovjet da? Flytter ikke? Jeg passer litt dårlig akkurat nå. Mm. Så dere får prøve dere med litt sånn Ayn Randsk eller Reagansk Og så Lamtas, altså leie av maset til amerikanske svartinger. Ja. Lamtas-gjengen, den veldig sterk. Jeg tror du har ganske mange av dem blant seerne dine, Wolfgang. Jeg redd for det. Men, du gir jo en røff demografi, eller på et politisk slagside på podcasten her, du sier. Har du men altså, det men jeg tenker at snakker at woke-kritikk fra sånne folk som det ikke. Men det interessant, jeg føler at jeg har truffet ganske, eller en ganske grei gjennomgang av identitetspolitikkens historie i USA, da, fra Bacon-opprøret i 15... eller når faen var det men altså et altså hvor du kan følge den opp gjennom sånn at jeg anbefaler også TNT og Lantas-folka å lese boka mi jeg tror jeg har fått mye skryt fra høyresiden-folk også, for ja, all del ja. Så det bare å lese og hvis dere ser meg på byen og du kommer bort og sier jeg en TNT eller jeg en Lantaser så tar vi en øl så skal jeg spandere en øl på det For jeg glad i det også. Det godt løfte. Ja, men det er bra. Du må få hive deg en taxi. Det er trist å måtte avslutte tre kvarter, men sånn er det. Det ble det i dag. Ja. Korteste podcasten gjennom historien her. Men vanlig, jeg misunner deg. Vanlig lengde i Norge med 45 minutters podcast. Ja. Det er så på til nå, føler jeg vi varmer opp vi nå. Men jeg kommer tilbake, og da skal vi snakke om jakt med bueskyting. Da kjører vi en Rogan, du og jeg. 3,5 timer om det. Oi. Jeg skal begynne med det, bare så vi kan snakke om det. Bueskyting på Tyholt. Ja, det sitter opp i tålen her, bare. Ja. Armrøst. Yeah! Bare tjene litt penger og bare kjøpe Egon ut av restauranten der, så er vi der. Mm, tenkte jeg. Ja. Det litt waste of space å ha dem oppe her. Fy faen, men det blir fint oppe i tårnet der. Ja. Ok, folkens, takk for nå. Jeg må stikke. Takk for praten. Takk for min gamle kollega. Og gratulerer med podcast. Det jo veldig kult dere har fått til. Jeg hører på deg ganske ofte. Gjør det, så hyggelig. I like måte. Gratis med både ny bok og podcast. Altså, nå leverer du på alle fronter her. Og festivalband. Altså, folk kan glede seg til filmatiseringen, der han... Espen, hva han som spilte som ofte kjipe roller? Trond Espen Seim, tenker du? Nei, ikke han der eldre. Ja, hva mener du med det, Aksel Hennie? Åja, han er fint da. Han er min favoritt. Ja, han har jeg noen stories på. Han som spiser, ja. Han litt sånn Jack Nicholson-type. Ja, jeg skjønner akkurat hvem du mener, og han heter...
Det vet vi. Ja, han den feteste. Gud bedre. Og Bjørn, men ingen slår kongen av Bjørn Sundqvist. Fles, et eller annet. Ikke Flesvik, men Gud bedre. God norsk film ikke vår forse. Du, takk for det, Wolfgang. Takk til, for, hør på podcasten min nå. Ja. Det gode tider der også. Ja, tusen takk for at du har hørt på denne episoden av Wolfgang V. Uncut, som alltid sponset av Comfy Balls, verdens mest komfortable boksershorts. De holder jo til ute i min egen kommune her i Bærum kommune. Jeg synes det veldig hyggelig med sånn kortreist samarbeid med da vår egen bokseprodusent Comfy Balls, som da ikke springer ut av en sånn idrettsutøver som skal gå sol og liksom ha et, så forretningseventyr og skal selge boksershortser. Dette her et utgangspunkt i at vi vil lage en boksershort som rett og slett var helt unik og tok vare på ballene på en helt ny måte som de andre boksershortsene ikke gjorde. Så det et bittelite norsk industrieventyr her med Comfy Balls, som jeg veldig glad for at sponsorer den podcasten her, og det kan, du kan selvfølgelig gå inn på comfyballs.no, og så skriver du Wolfgang 15, så får du da en hyggelig liten rabatt på boksershorts der inne, hvis du da går inn på comfyballs.no og skriver Wolfgang 15.